Vi streber etter å avstå fra pornografi. Gjør vi det? Jeg synes det. Ja. Vi skal redde unge menn fra ensomhet, radikalisering. Det så mange gifte miljøer der ute, klare til å kapre sårbare unge menn. Jeg har også forresten forslag til navn. Er det det? På bevegelsen, navneforslag, vanlige venner. Også den jeg liker best er rause riddere. Vi kjører ikke elsparkesykler. Ser vi hverandre i offentligheten, så gjør vi ikke noe nummer ut av det. Vi tar bading seriøst, og vi mener lek i vann er godt for kropp og sjel. Kan man ikke svømme, så har man et ansvar for å lære seg nettopp det. Vi crawler ikke.